Norske forbrukere har talt. De ønsker norske og naturlige plantebaserte kjøttalternativer. Men når belgvekster og erter skal brukes i kjøttalternativer, må de males og siktes flere ganger for å sikre et høyt proteininnhold. Først sendes tørkede åkerbønner og erter gjennom en steinmølle som løser på skallet. Så brukes en vakuumdrevet skallseparator for å separere skall og kjerne. En hammermølle maler deretter avskallede bønner til mel. Melet lages så enda finere med en pinnemølle. Dette melet består av både protein og stivelsespartikler. Med en luftsikter skilles protein og stivelsespartiklene fra hverandre. Bønneproteinene sendes deretter gjennom en ekstruder som produserer ostepopp-lignende ingredienser hvis du tilsetter lite vann, eller kjøttstrimle-lignende ingredienser hvis du tilsetter mer vann. Du bestemmer ved å bruke ulike innstillinger på trykk, temperatur og proteininnhold, hvordan ingrediensene som kommer ut av ekstruderen skal se ut. Et høyt innhold av protein er nødvendig for å få til en kjøttlignende konsistens. Når havre utgjør en sentral ingrediens, skal havren gjennom de samme prosessene. I tillegg må mesteparten av fettet i havren fjernes. Det gjøres gjennom en superkritisk CO2-ekstraksjon, før havren skal bli til et fint mel i pinnemøllen. Vi har kunnskapen og utstyret som trengs.